Klokka er nå 3:05, og jeg skal dra og hente Maria. Vi skal jo til Sverige i dag. Jeg har ikke lyst til å si at jeg gjorde den feilen, for at jeg ba om det egentlig selv, fordi at når jeg kom hjem etter at vi hadde vært i Fredrikstad som bestefar. Det gikk veldig bra på undersøkelsen, forresten. Vi fikk jo ikke noen svar eller sånt, men det gikk veldig bra med bestefar. Uansett. Når vi kom inn derfra, så la jeg meg i senga, for jeg tenkte litt sånn, ja, jeg skal ligge her og se på litt YouTube-videoer og sånn. Og her er vi nå, trøtt i trynet og har sovet. Men jeg burde ha skjønt at ikke jeg kunne legge meg ned i senga uten å sovne, når jeg var så trøtt og slapp som jeg var, men man lærer så lenge man lever. Skyld på alderen, er ikke det man sier? Blir tross alt 33 i morgen. Yes, men nå skal jeg komme av gårde over på Jeløya og hente Maria. Forhåpentligvis å takke det for lang tid med trafikken og sånn som er nå. Men vi får se. Jeg skal. Hjemme fra Sverige igjen, eller vi er strengt tatt på parkeringsplassen på Kiwi på Refnes, fordi Maria måtte innom og hente en pakke. Som dere ser. Pia søver. Pia sovna lenge før vi dro fra Sverige, egentlig. Så, men det er jo deilig å sove litt. Hjemme! Jeg sovna så tungt i bilen i stad. Nå har jeg fått satt på vask, for det måtte jeg gjøre, for jeg måtte vaske jobbuniformene mine, for jeg rekker ikke å gjøre det i morgen. For i morgen skal jeg ikke være hjemme hele dagen, og hvis de skal tørke til lørdagen, så måtte jeg vaske dem i dag. Så jeg har satt på vask. Etterpå så skal jeg pakke det jeg skal ha med meg, for jeg og Guru kommer til å dra hjem til henne etter at vi har vært i byen i morgen, for i morgen så skal vi til byen og snakke med hun som skal tatovere oss til mandagen. Og det er da 12:00, cirka. Og etter det så drar vi hjem til Guro, og da gidder vi ikke å dra hjemme om her igjen. Så da skal jeg, men jeg gidder ikke å skifte, for jeg har lyst til å pynte meg litt, og jeg skal sminke meg og sånn, til feiringen på kvelden. Men jeg gidder ikke å gjøre det allerede da. Det kan hende jeg sminker meg før vi drar herfra, men jeg gidder ikke å ta på meg de klærne jeg skal ha på meg. Så jeg skal pakke ned litt stasj. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg skal ha på meg etterpå. For jeg skal ha på meg en bluse som jeg fikk av mamma på Mossporten i går. Dere så vel en glimt av den i vloggen i går også. Her er blusen jeg skal ha på meg i morgen. Det er den jeg fikk den av mamma. Det er den nummer 2 som jeg prøvde i går. Den som hadde lommer. Som jeg ble så excited for. Jeg fikk den av mamma på Mossporten i går. Hun er jo så snill mot meg. Så den skal jeg ha på meg i morgen. Og så skal jeg håpe at ikke jeg søler på den i morgen, for da kan jeg ha den på meg på lørdagen også. Og det er mest sannsynligvis den jeg kommer til å ha på meg på 17. mai. I tillegg skal vi se om jeg kan få... Jeg driver å ta vaska, så ignorer vaska som ligger der. Åh, den er så fin! Da er jeg hjemme, og jeg skal begynne å bake kaka som jeg skal ha med på jobben i morgen. Sjokoladekake med majones i oppskriften. Jeg skjønner ikke helt hva som skjer, men... Vi håper han blir god, i hvert fall, fordi ja, det var kjedelig om han ikke ble det. Jeg kjøpte sånn aluminiumsformen på Nille i går, fordi at jeg tenkte jeg skulle lage kaka oppi der, fordi det skal være sånn sjokoladekrem på toppen, og da kan jeg ikke stable det sånn som jeg pleier inn i den der reisekakefat-tingen. Så da baker jeg det oppi i 2 sånne former, og så tar jeg med dem på jobben i morgen i stedet. Høres ut som en plan. Og så har Pia bursdag i morgen, så jeg må jo gratulere med dagen. Gratulerer så mye med dagen, Pia. Woop woop! Jeg kan blunke. Her er ingrediensene. Mel, sukker, kaffe, egg, vaniljesukker, bakepulver, natron, kakao og majones. Altså, jeg kan ikke skjønne hvordan det her skal funke, men det er selvfølgelig. Det er sånn er det. Det er... Det blir sikkert godt. Det jeg legger merke til er at det er ikke noe smør i den kaka her. Så kanskje majonesen da erstatter smørret. Og skal gjøre det litt mer
fyller eller et eller annet. Men nå skal i hvert fall egg og sukker vispes i kjøkkenmaskinen i 10 minutter. Og da sto det i oppskriften at det var viktig å ikke slurve med tida. Så da skal vi la den stå i 10 minutter. Da har jeg fordelt kakerøra på to former. Røra ble veldig god, selv om det majones oppi, så jeg har tro på at denne kaka blir god. Nå skal den stekes i ovnen på 180 grader i ca. 30 minutter. Så, jøhøy! Da har jeg pakket lunsj til Petter. Appelsin, druer og blåbær, appelsindrikke, paprika, sukkererter og cherrytomater. Og så en sånn pizzarull og en babybellost. Da er gavene til Pia pakket inn. Som dere ser så er det en som ikke er pakket inn. For den er pakket inn i butikken han har kjøpt. Så ser det nesten litt rart ut at kanskje jeg burde pakke noe. Nei. Jeg hadde tilfeldigvis dette pakkepapiret her hjemme, og jeg har jo blitt så glad i sånn mintgrønn type ting, så da, yay! Så da skal jeg bare bruke den Le Creuset-posen der til å ha det i, og så er ting klart til i morgen. En av kakene er ferdig, jeg fikk ikke stekt dem samtidig, for de tok litt stor i ovnen. Stor i ovnen, stor plass i ovnen. Men, ser god ut da. Lukter veldig godt. Og virker liksom myk og fin, så det er bra. Så da må den andre bare bli ferdig den nå. Den har faktisk 17,5 minutter igjen i ovnen. De skulle stå inne i en halvtime, så det var jo nok tid. Så skal de avkjøles helt, og så skal jeg ta på glasur, som jeg har gjort klar ingrediensene til her borte. Og det er da smørost, melis, smør, vaniljesukker og sitronsaft, faktisk. Så jeg tenkte jeg skulle lage glasuren sånn når kakene begynner å bli kalde. For da, jeg synes det fungerer best. Her står gaven til Guro. Jeg må ha den fremme sånn at jeg husker å ta den med. Sminka jeg skal ha med, jeg har tatt med begge Inglot-palettene mine, for jeg føler at når jeg ikke helt vet hva jeg har lyst til å gjøre, så tar jeg med meg dem, for der har jeg noen med farger, og så har jeg en med bare brunt. Så jeg kan på en måte gjøre litt forskjellig. Så har jeg bare pakket ned diverse sminkekoster som jeg må ha med meg. Leppebrukene jeg har tatt med er disse Incredible Matte My Day Liquid Lip Paints. Jeg har i fargen Fake It Till I Make It. Skal vi se. I'm Something Else. Og fargen Female AF. Dette er den dere har sett meg prøve i en First Impression video. Jeg har kjørt meg to farger til for henne som Maurits har hatt tilbud på dem, så jeg vet ikke helt hvilken leppefarge jeg skal bruke i morgen, for det kommer litt an på hva jeg gjør på øya. Så jeg har bare tatt med alle tre, for jeg har helt dillet på dem, for de er så sykt bra. Det er også to Colourpop øynskygger oppi her. MAC Paint Pot, vippetanga, maskarene mine, bare litt sånn forskjellige greier. Den her også har dere sett meg prøve i en First Impression video. Og så har jeg også den maskaren her som jeg ikke helt husker hvor jeg har fått fra, men jeg har den i hvert fall. Så det er sminket jeg tar med meg. Jeg kommer selvfølgelig til å vise dere hvordan resultatet blir i morgen. Jeg lar sminka nå stå fremme tilfelle jeg skal sminke meg før jeg drar i morgen. Jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det, men hvis jeg har tid, kommer litt an på når jeg våkner i morgen, men hvis jeg har tid så kommer jeg til å sminke meg før vi drar ut. Så jeg skal bare pakke alt ned i det handlenettet her fra Clas Ohlson. Den blusen kommer jeg ikke til å legge ned i nå, for den tror jeg skal bare la være på hengeren, og så henge den i bilen. Og bortsett fra det så skal jeg ikke gjøre så veldig mye mer i dag, så jeg sier god natt og sov godt. Nå må jeg legge bort vaska som jeg har tatt ned fra tørkestativet, og så kommer jeg nok til å gå og legge meg. Men før jeg sier natta, så har vi jo en bursdag i morgen, eller jeg har en bursdag i morgen som jeg må nevne. Så Guro, gratulerer så mye med dagen i morgen, 4. mai. Woop woop! Og så glemte jeg helt slengskisse, bare fordi jeg ble så opptatt at jeg måtte vope for Guro. Så natta, mua! Da er kaka ferdig, og jeg pakket den inn før jeg husket på det å vlogge den og vise ferdig kaka. Men for å være helt ærlig så gidder jeg ikke å pakke den opp igjen. Men det ble to veldig fine kaker. Frostingen var en veldig sånn... Jeg tenkte ikke over det, for
Jeg bare antok at det var en sjokoladefrosting, men det var det ikke. Men den passet veldig godt til den sjokoladekaka. Jeg pynta også kaka med litt kokos og litt sånn random strøssel som jeg hadde i skapet. Så det ble veldig bra. Så jeg håper at kollegaene synes den er god i morgen. Og så nå skal jeg redigere vloggen og gå og legge meg. For jeg skal jo tidlig opp i morgen, og målet er jo å holde ut ganske lenge i morgen siden jeg har bursdag. Så vi får se. Kanskje jeg blir kjempetrøtt. Sovner i salaten, som det heter. Eller sovner i flesk og dyppa. Petter står bare og ser på at jeg vlogger, så jeg ble litt sånn... Bare lurte på hvorfor. Men yes, tusen takk for i dag. Håper dere har en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.